Alright, dere damer og herrer, velkommen tilbake til en ny video her på Lodosara Gaming-kanalen. I dag så skal Groot hente bestevennen sin Rocket, og det er da en rev med håndkanon, og han er skikkelig søt, og det her er bestevenner. Groot og Rocket er legendariske venner. Vi skal redde han selvfølgelig, og vi skal ha det gøy. Kommenter nedenfor om dere synes den sesongen her er superfet. Klarer vi 2000 likes på denne videoen her, så hadde Groot og Rocket blitt kjempeglad. Folkens, ikke glem å bruke koden til Star Gull i Tuli itemshoppen, fordi det er faktisk veldig, veldig god stemning, og det er veldig, veldig hyggelig. Alright. Ok, hvor er dem? Hvor? Ok. Jeg tror han kommer her. Vi må helt stille. Hvor er den? What? Wow! Ingen kødder med Groot! Oi. Der skvatte jeg. Altså, jeg tenkte, ok, hvem er det som kommer til å vinne her? Altså, han Thor med hammeren der, han var helt gæren. Han var klar for å pumpe ned Groot, men Groot gir seg ikke. Vi koser oss. Hva er det her for noe? Boogie! Halla! Fett! Vi får undersøke om det er noe mer loot å få her, da. Det kan være noe mer her. Kanskje ikke, det er ikke noe shield. Vi har ikke sett noe shield i det hele tatt. Det var synd. Vi får bare gå videre. Vi må få noe loot her før vi henter bestevennen vår og møter han for aller første gang i Fortnite sesong 4. Oi. Så bra sesong. Elsker den sesongen her. Jeg har spilt så mye siden den sesongen her kom ut. Så jeg har bare spilt og spilt, for jeg bare synes det her er så koselig. Skal vi se, opp her. Skal være en kiste her. Mener jeg, der ja. Takker. Tar vi det her? Men hvor er shieldet mitt, liksom? Hva i alle dager? Ikke noe shield her, heller. Greit. Og jeg håper dere har hatt en fin dag, folkens. Jeg håper dere har storkost dere skikkelig. Altså, jeg har det bare så bra, liksom. Altså, det er ikke noe bedre enn at vi skal møte vår beste venn for aller første gang i Fortnite. Vet du hva? Der var det en charge. Lett ha charge, ass. Jeg vet ikke, jeg har blitt så vant til charge shotgun at jeg liker å bruke det. Pumpe bare føles merkelig ut, men jeg elsket det før, faktisk. Men jeg tror man må bli vant til det, egentlig. Alright, tar den siste av deg. Yes! Ok, altså, Epic vil at vi skal finne bestevennen vår. Vi får fullt shield. Vi får bra ting. Dette er jo bare god stemning hele veien. Woohoo! Hallo? Skal vi se om vi klarer å hente Rocket, da? Vi får bare håpe at vi er alene, egentlig. Håpe at vi får farma litt før vi redder han. Og det kan være folk der. Det er det som er skummelt, liksom. Det kan være folk der. Snakkes Thor med hammeren. Hva er det du driver med? Lille luring. Alright. Han prøvde faktisk å stoppe. Han prøvde å få meg til å ikke møte vår beste venn. Han prøvde å ta meg der. Men det stopper ikke Groot. Fordi Groot er legendarisk. Han er dritkul. Alright. Deilig. Hva er det som er oppe her? Ok. Er det en kiste? Vi gidder å ta den kista. Jeg tror det er på tide å redde bestevennen vår. Ok. Jeg er på vei til deg, Rocket. Jeg kommer nå. Bare overlev litt lengre der borte. Groot kommer nå. Folkens, det her er bare så nydelig. Nå er det helg og hele pakka. Og det er bare fantastisk. Altså, hva er det som er bedre enn helg, liksom? Alright, så det er der vi skal. Vi skal til en stat. Altså, de to statene som gir high five til hverandre. Under der skal vi danse, og da kommer faktisk Rocket ut. Vi redder han fra disse to greiene her. Alright, vi får se nå. Dette er aller første gang vi møter Rocket. Hallo, Rocket! Hallo, Rocket, og så går det. Hey, let's go, dude! Woohoo! Hallo, bro! Spørsmålet er, hjelper han meg, liksom? Får jeg hjelp av han der? Så gøy!
Det er dritgøy. Det er en... Oh my gosh. Folk går til på sjokk. Det går til å se det som at vi er to stykker. Han driver og spytter oss, sant, Rocket? Hei, har du ikke lært deg folkeskikk, eller? Hei, deilig. Åh, det var koselig, ass. Det er det jeg mener. Den sesongen her er liksom fylt med challenges du kan gjøre. Som gir deg liksom ting, da. Det er så gøy. Du har liksom Thor med hammeren, som kan bli til lynehammer og hele pakka. Du har utrolig mye kult, altså. Ok, enda mer grenades. Kan vi bruke... Nei, vi har fullt, ja. Jeg trodde vi kunne ha 9 grenades, ja. Ok, så målet vårt, Rocket, beste vennen min, er å vinne. Eller komme på topp 10. Vi klarer dette, Rocket. Det blir nok vanskelig å aime når han står i veien, men det her er bare koselig, liksom, at vi har med en beste venn, liksom. Det er bare hyggelig. Det var veldig, veldig hyggelig. Vi trenger et ekstra shield, merker jeg. Kanskje vi kan bare fjerne det her. Vet du hva? Jeg gjør sånn her, tror jeg. Jeg tror jeg gjør sånn. Jeg elsker shock grenades. Det er skikkelig kult. Jeg er så glad for at jeg er tilbake. Det er så mye gamle ting som er tilbake. Som gjør at jeg bare får sånn sesong 1 vibes, liksom. Det er god stemning, liksom. Alright. Woohoo! Rocket, vi koser oss. Og tenk hvis folk skyter på Rocket, hva er det som skjer da? Kan de faktisk bombe på hva de skyter på, liksom? Det er det som er det store spørsmålet. Kan motstanderen mine se at jeg har Rocket med meg, eller er det bare jeg som kan se det? Aner ikke. Altså, det er jo aldri første gang vi har den, så vi, det er ingen som vet så mye. Takker. Nå har vi faktisk bra med loot her, ass. Deilig. Åh, da har vi masse ressurser. Let's go! Og det er 23 stykker igjen. Hyggelig, da. Da får jeg faktisk litt tid for meg selv der med bestevennen min. Altså, vi kan sikkert stikke opp på toppen av fjellet og se på liksom solnedgangen. Vi kan sikkert tenne et bål og grille marshmallows, Rocket. Se på han chiller, da. Se, han viber, liksom. Ok, skal vi sette oss inn i bilen? Woo! Let's go, Rocket! La oss bare kødde rundt deg med den fete bilen her. Hva er det han gjør? Hva er det han gjør for noe? Hvorfor vil han fighte? Altså... Hvorfor vil han det her? Hvorfor vil han det her? Ok, han prøver seg. Han var en luring. Han prøver å ta oss. Han prøver å ta oss. Vet du hva, vi vil ikke gjøre det her nå. Prøver å ta oss. Han prøver å ta oss. Ok, det her blir fighten, ass. Å nei! Hvor er han nå? Han er på der, ja, luring. Han prøver seg skikkelig, vet du. Gå og legg deg. Han prøver å ødelegge for meg, ass. Altså, jeg ville bare ha det koselig med vennen min. Så kommer han der. Herlighet. Bra spill, Thor. Ok, vi må løpe, ass. Vi må løpe dritfort. Ellers så kommer vi til å slite nå. Løp. Ok, det her går fint. Rocket, det her går bra.
Bare fly bak meg, liksom. Du er trygg hos meg. 28 hoppe. Oi. Ok, vi lever enda, så helt kos. Det er deilig. Altså, jeg tenkte da, vet du hva? Vi er over nå, altså. Vi er over. Thor med hammeren går jo helt berserk. Men det ordnet seg. Og livet smiler. Så lenge dere smiler, så går det bra. Og Rocket smiler, ser dere. Og da går det fint. Han tenker bare, vet du hva, det her klarer vi, Groot, det her klarer vi. Null stress. Bare løp inn, få håpe at vi finner medkit, faktisk. Og vi får håpe at vi ikke møter en dude nå, når vi er faktisk ikke fightet. Jeg vil ha full healing før vi går videre. Her er det hvertfall, kanskje vi finner bandasje her, da. Kan det være noe bandasje her? Nei, det var ikke det. Åh, nei. Ikke se noen folk nå, det er 10 stykker igjen, så det er fullt mulig å gjemme seg. Vi kan jo egentlig fiske, altså, hva er det jeg tenkte? Vi kan jo fiske. Se om det er noe deilig fisk der nede som vi kan ete opp. Ok, og det er en dude der, ja. Selvfølgelig er det en dude der. Ok, litt skremmende. Vi stikker fra en duden. Altså, bandasje hadde vært koselig å ha funnet, liksom. Rocket, kan du se om du finner noe bandasje eller noe healing i det hele tatt, liksom? Er det mulig? Er det mulig, kompis? Ok. Vet du hva han sa til meg? Han bare, spis epler. Spis epler, Groot. Du er et tre. Og det er eple bra for helsa, liksom. Og da gjør vi det. Koster vi oss? Der er den. Han ser meg ikke. Ok, men det er fint. Vi vil egentlig ikke fighte han der nå. Eller skal vi ta han? Kanskje han har noe bra loot? Jeg vet ikke. Han kan være god, det er det som er greia. Han kan være veldig, veldig svett. Orker vi svette spillere nå? Ok, han dro dit, ja. Ja, men han får kose seg der borte. Vi bare går videre. Prøver ikke å fighte. Prøver å finne healing. Det er liksom prien akkurat nå. Vi kan gå for supply drop out. Det er det som er greia. Nei! Og så går litt hjem! Din dust! Du drepte meg! Du drepte beste kompisen min! Oh no! Folkens! Uansett, jeg håper dere har hatt en fin dag, og at dere storkoster dere masse med at Groot fant bestevennen sin, Rocket. Så får dere ha en fin dag videre. Takk til neste gang. Ha det godt.